Ja, Super Saturday med strålende menyer, først på Solvalla, deretter i Jarlsberg, og på Jarlsberg-runden så denne kusken, treneren og eieren klar med Gomnesfaks, hest nummer 10 i V75-6. Vi så han jo her på Bjerke sist mot bra hester. Hva sier du nå i etterkant av det løpet? Først og fremst er det samboeren min som trener og sønnen min som heig, men jeg kusker, det er riktig. Nei, det løpet sist, da var han tett i hersen, da funker ingenting, så han mistet spensten på, han gikk 800-900 meter, og så var misten spensten på 30 meter, så da skjønte jeg det var noe gærent. Så ja, det er klart at sånne ting er ikke akkurat optimalt inn mot et nytt løp, men sånn er det nå bare. Hva har dere gjort med hesten i ettertid? Hvordan har det kjentes ut og så videre der? Han trener rolig ved lysten i hersen i går. Han var ren og fin i hersen, og da værte vi å melde, så vi må prøve å komme i gang, være i gang, fortsette å holde den i gang, så det er planen. Fikk du spurt tid da? Hva tenker du da? Nei, vi får se litt fremover. Jeg synes det forringer jo vinnersjansen vår ganske mye, synes jeg i hvert fall, for han har jo en forse med at han har vært veldig startrask hele veien, og det er klart at derifra så har han støtt forsvart seg bra. Angripet har jeg liksom ikke fått prøvd så mye med han, i og med han har 70 mye tet og gått mye foran, men klart en hest som løser sånn fra start, om du ikke bruker det fra start, så skal han jo normalt sånn i en teoretisk verden, så skulle han jo kanskje kunne ha en bra pole etter slutt da. Og så ser vi nå at du har meldt den inn uten fire sko. Det er første gang i deres regi. Fortell litt rundt tanken. Det er nok første gangen i karrieren nå, for den har støtt trengt mye belastning på grunn av passgangen. Men i og med det er autostart, og vi står i annen rekke, og vi står litt sånn dumt tell. Altså, i og med at den står mer sjansehardt tell, så har jeg lyst til å prøve den uten sko nå. For jeg har 70 med en feeling til at det kan gå. Nå har den gått med fire aluminiumsko i hele vinter og fungert bra på det. Og da det er klart at jeg kan ikke forvente at han skal løfte seg noe mer, men det er noe, han er en som er litt trang i gangen og går litt på seg, så skal det i mitt huvud være en liten fordel at vi kan prøve å dra til hans skoene. Det er ikke helt utenkelig at vi får se en Gomnesfaks på ny seiers, hva heter det, sanking? Nei, det er ikke meg imot hvis det er sånn, men jeg forventer ingenting til han sånn om lørdag når vi står spor 10 og sprint, mener jeg her 20 meter tillegg, så det er liksom ikke, det er ikke noe dekkebord denne gangen her.